Se for deg at du er døv. Hvor mye utbytte ville du få av denne videoen som skal handle om automatisk teksting av videoer? Det vi trenger, det er universell design. Hvor mye fortere automatisk teksting går, det vet jeg ikke. Jeg har aldri giddet å gjøre det manuelt. Teksten du ser på denne videoen er det som kommer rett fra den kunstige intelligensen. Skal det bli bra, må du snakke tydelig og ha en bra mikrofon. Jeg hadde ingen av delene. Men la oss først starte med å se på en liten ferdig snutt, hvor jeg brukte mine nevroner i tillegg. Hva synes du? Hei, i dag skal jeg holde en forelesning om forelesningen. Jeg synes dere bør finne frem penn og papir, sånn at dere kan ta notater underveis. Og da skal jeg starte det hele. Det skal handle om universell design, automatisk teksting av videoer. Teksting forbinder jeg med tekst-TV, og til min forundring så jeg at det levde i beste velgående når jeg var inne på internett i dag. Men det vi skal konsentrere oss om er å tekste videoer til bruk i undervisningen for å skaffe oss universell design. Det første du må skaffe deg, det er en YouTube-konto, hvor du kan laste opp videoene dine. Så må du velge den videoen du har lyst til å tekste inne i YouTube Studio. Så må du gå og velge deg norsk, for den ligger hos meg i hvert fall med engelsk som opprinnelig språk. Så har jeg lagt til det norske her, og så fjernet jeg det engelske for sikkerhets skyld. Og så får jeg da noen muligheter her. Jeg kan laste opp en fil. Hva slags fil er det? Jeg vet ikke, men det skal jeg snart finne ut. Jeg kan synkronisere automatisk. Det får jeg ikke mulighet i norsk, og det var noe som pokker også. Det var jo akkurat det jeg ønsket. Eller så kan jeg skrive inn manuelt. Det som skjer da er at det åpner seg sånne bokser her hvor du kan skrive inn teksten manuelt. Jeg skal være helt ærlig, det orker jeg ikke. Altså, 12 minutter å sitte og skrive inn dette manuelt, det orker jeg ikke. Det må finnes andre muligheter. Og da gikk jeg selvfølgelig til Google og spurte automatically convert video to text. Og der kom det opp noen som det var reklame for, noe som heter Otter AI. Trusted by millions, det høres jo bra ut. Problemet er at han oversetter ikke til norsk. Men så kan du lete nedover her, så dukker det opp et selskap som heter Sonics AI. Free Automatic Video to Text Converter. Og jeg blir ofte litt sånn skeptisk når det står fri. Er det noe sånn her virusbefengt skit? Men jeg tok noen sjansen og trykte likevel. Og kom inn på dette her, og litt googling rundt omkring, så fant jeg ut at ja, dette var faktisk et seriøst selskap. Det var GDPR godkjent og greier, så her var det jo bare å prøve, og jeg kunne få prøve gratis for å se litt på kvaliteten. Jeg lastet opp forelesningen om forelesningen, og så oversatte de den. Jeg fikk en beskjed om at det var mye støy på dette her, og mikrofonen var dårlig, så de ba meg investere i noe bedre, så det bør jeg vel gjøre. Så kom det på e-posten min, noe som jeg kunne bare laste ned. Her er det ferdig. Det tok ca. 2 minutter. Så da trykte jeg på den eksportknappen, og så fikk jeg denne filen inn på datamaskinen min her. Jeg har bare tatt den opp i notisblokken. Og her ser du 1, 2, 3, 4 med tidsstempel. Og dette her er et såkalt SRT-format, som er sånn tekst-TV-format. Videotekstingsformat som forteller når det skal starte, og når det skal stoppe, og hva det skal stå. Og hei, i dag skal jeg holde en forelesning om forelesningen ved en eggstokker bør finne frem. Ja, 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 ja. Med penn og papir som nature, og man kan ta noe. Ja, her trengs det nok litt grann redigering, men det som er det fine her, jeg har fått disse tidsbolkene. Sånn at jeg vet at det er i hvert fall innenfor der jeg skal legge meg. Og det er jo kjempebra, det er i seg selv. Og det viser seg etter hvert at mye av denne teksten er ganske god. Så er det jo bare å laste opp filen, og da trykker du med tidskoder, for det er en sånn SRT-fil, og den har tidskoder. Så henter jeg for filen,
Og så popper det inn i disse her små firkantene, og så kan jeg begynne å redigere. Og da er det ganske viktig at du trykker på den knappen der, sett avspilling på pause mens du skriver, for da kan du stoppe å skrive, og så fortsette litt. Så har jeg brukt veldig mye denne 10 sekunder tilbake-knappen, og så ser du at teksten kommer her, og så ser du lydsporet her under der. Og hvis du går litt frem og tilbake her, så ser du her er før jeg rettet, her er etter jeg rettet. Og vi ser, det er ikke så mye arbeid. Det går rimelig fort. Og med litt trening, så klarte jeg altså å gjøre 12 minutter på under en time. Og noe av det fine med det var jo at jeg fikk repetert. Så dette er jo noe som jeg kanskje kan sette studenter til, så får de jo en sjanse til å repetere forelesningen, mens også de hjelper folk som har litt problemer med å høre. Så da gjør de jo en god gjerning samtidig. Så det er veldig bra. Så har jeg kommet litt lengre ut i her, og her ser du hvordan det ser ut før og etter. Før og etter. Som sagt, jo mer tydelig jeg snakker, jo mindre feil blir det. Så veldig fornøyd. Som sagt, lett å få til, og jeg ønsker dere lykke til.